Peter Brekke til venstre. Kristian Reginussen i felt. Har på seg Holte. I stolpe! I stolpen fra Peder Brekke! Det var til å bli sliten til slutt, og da kommer det til å sprekke mer og mer opp. Som det gjør der. Der står det 1-0 til Alta. Se foran seg. Brekke. Unnskyld, Antonsen kommer til en avslutning. Her er Peder Brekke. Gode tendenser. Isegran, etter de har gjort endringene, så har de ikke flyttet offensivt for Asker. Her er det Isegran som vel går på seg et... ja, får faktisk ikke kort. Heredia Randen. Så kommer Alta på venstre. Tar med Niklas Antonsen, og er veldig bra spill der, og så... Alta nok en gang. Brekke spiller uselvisk mot... Dahl Abelsen, og en nydelig redning av Vedeli. Men jeg kan forstå at treffeleieren synes det er litt strengt med gulkort å ha. God mulighet for Alta. Åh, den er bare noen centimeter utenfor. Trener altså over Føyka. Det er ikke en god passning. Brekke mot Reginiussen, og så sleiver han Christian Reginiussen. En gylden middelhavsvarer. Ja da, denne kampen kommer til å definere det nå. De er i en fase av sesongen der sånne her luke ikke kan finne sted. Vi skal bare ta med den her til Reginiussen og stusse i mål! Christian! Har to inn i felt, en på bakre Frigg. Der er det masse Alta-spillere. Overklart Peder Brekke. Om gutten. Ja, elegant, elegant. Se her! Det her er kunst. Det her er gøy. Ja, det er lekkert da, Peder Brekke. Heading, nei, det er Mathias Dahl Abelsen, motsatt, Peder Brekke, sett den i mål, sett den i mål, denne gangen. Brekke rekker den, ja, dette er bedre, Reginiussen, det er en god sjanse det, men rett på all... Mathias Dahl Abelsen tar en liten dansutball, tar med seg Peder Brekke, han ble mer involvert, utslutt, og nydelig passning der inn til... Peder i laget. Ruller det mellom stopper og forstrekka. Men det er tydelig at Gjøvik-Lyn har fått beskjed om at fra trener Espen Haug at nå skal dere være aggressiv. Det er i øyeblikket Alta...